Om du er en student ved St. Olaf, kjenner du sikkert navnet Rølvåg. Men kjenner du mannen bak navnet som står på skiltet til biblioteket? Kanskje har du lest eller hørt om boka I de dager, eller på engelsk Giants in the Earth. Men hva vet du om forfatteren som skrev den? Om du er interessert I norsk-amerikansk innvandring og historie I det hele tatt, må du lære om Ole Edvard Rølvåg. I dette prosjektet, Rølvåg, liv og ettermæle, vil vi undersøke Rølvågs liv I 5 deler. Først får vi et blikk inn I oppveksten hans, og da ser vi hvordan og hvorfor Rølvåg reiste til USA. Videre går vi dypere inn I studiene hans ved St. Olaf og I Norge. Til slutt snakker vi om inntrykket han hadde ved St. Olaf I norskavdelingen og NAHA, og senere I livet med bøkene hans. NAHA den Norwegian American Historical Association, som var dannet I 1925 ved St. Olaf. Den var dannet for å samle inn og beholde norsk-amerikanske historier, særlig historier om innvandring. Alt det som ligger I arkivene I dag ville ikke eksistert uten Rølvåg og hans arbeid. Gjennom NAHA og bøkene hans forandret Rølvåg hvordan folk oppfatter den norsk-amerikanske innvandringsopplevelsen. Det derfor vi snakker om og hvorfor Rølvåg så viktig I dag. For å forstå hvem Ole Rølvåg var og hva som påvirket ham, så må vi begynne med barndommen hans. Han ble født 22. april 1876 på Dønne I Nord-Norge på en gård. Rølvåg hadde 8 søsken, men flere døde som små barn. Rølvåg ble oppvokst I et fiskermiljø, og familien hans lærte tidlig at han ikke ville være fisker. Det viktig å påpeke dette, fordi det var et stort stridspunkt mellom Rølvåg og faren hans, Peder. Peder trodde ikke at sønnen sin kunne bli lærer eller skriver, selv om dette var Rølvågs drøm. Dette var på grunn av lesevanskene hans, og fordi faren hans ville at Rølvåg skulle bli fisker, slik som alle de andre I familien. I motsetning til det som Peder mente før, sendte han et brev til sønnen sin I 1905 etter at Rølvåg hadde skaffet seg et liv I USA. Brevet forklarte at Peder var egentlig stolt over Rølvåg og hans prestasjoner. Om det ikke spesielt til min person, kan ikke jeg si så mye når jeg kan se at det går deg vel, og at du har hatt å vinne frem med ditt strev så at både dine og Guds tanker måtte være overensstemmende. Da går det godt, og da kan du gå både trøstig og sikkert frem. Rølvåg begynte med å reise til Lofoten og fiske hvert år da han var 14 år. Lofotfiske var en bra måte å tjene penger på. Imidlertid hadde jobben høy risiko. I 1893 opplevde Rølvåg en veldig voldsom storm I Lofoten. Flere venner døde, og dette hadde en stor effekt på ham. Det som foregikk I Lofoten medførte at han ville flytte til Amerika. Han sendte brev til onkelen som bodde I Amerika, og så gikk han I gang med å reise. Ifølge dagboken hans etterlot han gården, mora, kjæresten og søsken, men han belyste at han kom til å savne mora og kjæresten mest. Rett før Rølvåg forlot Norge, skrev han I sin dagbok: «Akk om jeg kunne nå hjem til mor I kveld, og så til en annen, men jeg holder nok for meget av dem, derfor får jeg nok ikke se dem mer. Men derfor råder jo alene Gud, men så håper jeg dog å treffe dem her I dette liv og bli lykkelig med dem.» Allikevel forlot han alt han kjente og gikk ombord et dampskip som het DS Norge den 6. august 1896. Dette betegnet begynnelsen av et nytt liv I Amerika, og han vinket farvel til livet hans som fisker. Etter at Rølvåg ankom Amerika, tok han toget til Union County I Sør-Dakota for å finne onkelen sin. Reisen var ikke enkel, imidlertid han holdt ut. Da han gikk langs veien mot onkelens gård, befant han seg plutselig foran noe han aldri hadde sett før. En stor slange.
I Norge finnes det bare 3 slangarter: hoggorm, bøorm og slettsnok. Men hoggorm er den eneste giftige arten, mens alle slanger i Norge er relativt små. Er det på grunn av det at Rødvåg naturligvis ble veldig redd da han for første gang så en stor amerikansk slange. Onkelens gård lå i Elk Point i Sør-Dakota. Rødvåg arbeidet der i nesten 2 år. Han forstod raskt at livet i Amerika ikke var det han hadde forventet. Praien var flat og vid, og det var veldig annerledes fra fjordene og havet han hadde vokst opp med i Nord-Norge. I løpet av denne tiden møtte Rødvåg presten sin, som hjalp ham med å ta et viktig valg. Presten antydet at han bør fortsette utdannelsen sin. I 1898, da Rødvåg var 22 år gammel, begynte han å studere ved Augustana Academy i Canton, Sør-Dakota. Dette var begynnelsen på en helt ny vei for ham. I tillegg i Sør-Dakota ble Rødvåg kjent med Berdal-familien. Berdal-familien var norske innvandrere som hadde slått seg ned på prærien på 1800-tallet. I 1863 hadde de sluttet seg til andre norske familier og dannet en karavane av 11 overdekkede vogner fra Fillmore County i Minnesota til Dakota Territory. Rødvåg kjente seg igjen i historien deres. De hadde også forlatt Norge for å starte et nytt liv, akkurat som han. Denne perioden i Sør-Dakota påvirket Rødvåg på mange måter. Han opplevde på nært hold hva det vil si å være norsk innvandrer i Amerika, og denne erfaringen skulle bli viktig for bøkene han senere skrev. Dessuten var karakterene hans inspirert av Berdal-familien. Rødvåg studerte ved St. Olaf College fra 1901 til 1905 og tok kurs i flere forskjellige fag, men dokumenter påpeker et av favorittfagene hans, Ibsen. Dette er kanskje årsaken som medførte han til å senere undervise et kurs om det samme temaet. Da Rødvåg var student ved St. Olaf, begynte han å skrive fiksjon. Et eksempel er romanen som het Nils og Astrid. Den ble skrevet i 3 eller mer skrivebøker over hans siste år ved St. Olaf. Egentlig er den siste skriveboka uferdig. Det ble kalt hans tapte roman. I tillegg vet vi at han lot en professor, Gerhard Graham, bidra til redigeringen av skrivingen hans mens han var student. Rødvåg publiserte flere kortere fiksjontekster i avisen Manitou Messenger, som i dag heter The Olaf Messenger. De fleste av disse tekstene blir skrevet på engelsk, men han oversatte dikt til norsk fordi en stor del av studentene snakket norsk på denne tiden. Flere av de engelske tekstene hans var korte historier som omhandlet temaer om familie og kultur. Avisen avdekket også at han var en del av studentorganisasjoner som Normanna, Gamma Delta Debating Society, Luther League og Societas Latina. Han var også en klassehistorien i løpet av sitt siste år ved St. Olaf, og ga en tall om skoleavslutning hans. Alt i alt var Rødvåg et veldig aktiv og viktig medlem av St. Olaf-fellesskapet. Etter at han ble ferdig med å studere ved St. Olaf, reiste Rødvåg tilbake til Norge, som ikke var uvanlig for norsk-amerikanske innvandrere på denne tiden. Her skulle han studere ved Universitetet i Kristiania, som i dag heter Universitetet i Oslo. I løpet av denne tiden sendte han brev tilbake til sin kjæreste Jenny Berdal. Mengden som forblir er et stort monument til kjærlighet mellom de to. Mens han likte å bo i Norge igjen, reiste han tilbake til Northfield etter bare 1 år, som var i stor grad på grunn av hans nære forhold til folk som Jenny. Da han kom tilbake fra Norge, underviste Rødvåg på norsk avdelingen ved St. Olaf i 1906.
4 år senere fikk han mastergrad fra St. Olaf. Han underviste ved St. Olaf i over 20 år. I arkivene fant vi lister av bøkene som norskavdelingen formidlet i kursene sine. For eksempel var Holvegs Bienusbok, Norsk lesebok, det 3., Wergelands store dikt og Et dukkehjem et par titler vi kan fremheve. I tillegg vil vi påpeke at Rølvaag var forfatteren av Norsk lesebok. Mens han begynte å danne hans eget inntrykk ved St. Olaf, begynte Rølvaag et annet eventyr samtidig. I 1908 gifte Rølvaag seg med Jenny Bardal. Rølvaag og Jenny fikk 4 barn: Olav Arnljot, Ella Valborg, Karl Fridtjof og Paul Gunnar. Dessverre døde Olav Arnljot i 1915. Det var vanskelig for Rølvaag, fordi mora hans døde også da han var ung. Barnet til Rølvaag sa han var en god far. Han lekte med familien sin og fokuserte på forsterkning av forholdene de hadde sammen. Dessuten integrerte han barna sine i livet sitt, og barna var veldig glade i ham. Han var en aktiv del av livet til barna og barnebarna sine. Om det var å undervise dem, dra på hytta og svømme i innsjøene i Nord-Minnesota. Allikevel fokuserte Rølvaag mye på bøkene sine, og han inkluderte det han lærte fra verden rundt ham og kulturen han underviste til barna sine. Derimot var det ikke bare barna hans som lærte om norsk kultur eller språk. Rølvaag syntes alle de norske innvandrerne bør lære om kulturen sin. Ifølge Ulle Rølvaag-papirene som ligger i NAHA, sier norskavdelingen, every student of Norwegian parentage ought, as far as possible, to learn the language of his race. The reasons are quite obvious. A knowledge of Norwegian will be of great practical value to the student, no matter what his position in life may be. The study of the language, literature, and history of the people from which he is sprung should be of inestimable value to him culturally. Dette understreker hvor mange ved St. Olaf, særlig i norskavdelingen, syntes norsk var så knyttet til identitet, og hvor viktig det var å opprettholde språket i USA. Dette kan vi også se med dannelsen av NAHA ved St. Olaf i 1925. Rølvaag var den første generalsekretæren og arkiveren av NAHA. Han jobbet veldig hardt med å samle inn dokumenter og andre materialer for arkivene. Arbeidet hans representerer hvor dedikert han var til å beskytte norsk språk og identitet i USA. Rølvaags påvirkning på St. Olav og det norsk-amerikanske samfunn kan ses i dag, fra bygningen og biblioteket på St. Olav, som kalles etter han, til NAHA, som Rølvaag hjelp med å organisere og etablere i 1925. Det han er mest kjent for, er boka Giants in the Earth, som har blitt studert i amerikanske skoler i flere 10 år. Dessuten er Giants in the Earth ikke Rølvaags første publiserte bok. Han hadde tidligere publisert bøker på norsk i Amerika, men når det gjelder amerikanske lesere, kan bare en liten del lese norsk. 2 av bøkene hadde en sirkulasjon av 5000 norskspråklige mennesker, men det var ikke nok for å få interesse av norsk utgivere. Giants in the Earth ble først publisert på norsk i Norge i 2 deler, i de dager i 1924 og rikket grunnlegges i 1925. Rølvaag skrev om og belyser innvandreropplevelse, hvordan det var å være nordmenn i Amerika, spesielt på prærien.
Boka var veldig populær i Norge, og Rølvaag fikk brev fra flere store navn i norsk litteratur, med komplimenter over i de dager. I 1926 fikk Rølvaag et brev fra amerikansk journalist og forfattere Lincoln Colcord, som omhandlet oversetting av i de dager og riket grunnlegges. Colcord lærte om Rølvaags bøker fra en artikkel i avisen Minneapolis Journal. Ifølge Colcord i et brev til Eugene Saxton, som var en redaktør på utgivere Harper & Brothers, Rølvaag og bøkene sine var a certain combination of facts and forces that go to make up one of those unaccountable American successes. I tillegg til oversetting fra norsk måtte Giants in the Earth endres litt for amerikanske lesere. Norske lesere trengte informasjon om Amerika for å forstå boka, og det var akkurat det samme for amerikanske lesere når det gjelder Norge. Mens Colcord mente at Rølvaag var nesten flytende på engelsk, samtykket han på å finne noen mer kjent med idiomatiske engelsk. Oversetting resulterte i at Giants in the Earth ble publisert i Amerika i 1927, og fant mye suksess. Rølvaag ble veldig populær og respektert i norsk-amerikansk litteratur, og mange spør etter om han kunne gi sine tanker over andre bøker, eller komme og snakke med studenter. Giants in the Earth var en del av amerikanske læreplaner i flere tiår, og har blitt til en amerikansk klassisk. Alt i alt var Ole E. Rølvaag en viktig figur i både Norge og Amerika. Fra den første reisen hans fra Dynne til Sør-Dakota, til å studere og undervise ved St. Olav, til å skrive så mange ikoniske bøker som i dag, hadde han et interessant liv som er verdt å lære om. Hvis dere vil lære mer om Rølvaag, vi har lenket til noen kilder som var hjelpsomme for oss, eller man kan utforske NAHA sin nettside hvis man vil se mer arkivinformasjon. Takk så mye for at du sa på filmen vår, og vi håper at du nyttet å lære om Rølvaag.